Mine damer og herrer, velkommen til Munch-revyen. Mine damer og herrer, velkommen til Munch-revyen. Mine damer og herrer, velkommen. Mine damer og herrer, velkommen til Munch-revyen 2000. Oh,
Elias Åsli Jensen. Har du fått deg ny postkasse, du? Så ram den var. Hvor har du fått deg den, da? Brio. Grove saker, Stiansen. Grove saker. Det er bare en vanlig postkasse. Bare en vanlig postkasse? Ja, ja, sikkert. Sikkert det du forteller deg selv når du legger deg om kvelden også. I morgen skal jeg stå opp og bare hente post i min splitter nye, flunkende postkasse, som tilfeldigvis er litt større enn naboen min sin. Må det være lov å være kli over å ha større postkasse enn naboen, Stiansen? Jo, kanskje, kanskje litt, da. Oi. Hva er det her, da? Er det en splitter i premium postkasse? Hva står det her? Specially made with love from nuns of Peru. Vet du hva det betyr, Stiansen? Det er engelsk. Betyr nonner fra Peru. Så er det innlevert foran her. Pettersen står det. Stiansen, heter du Pettersen? Nei. Nei, hva da? Hva står det nei til nå? Nei, jeg heter ikke Pettersen. Nei, du heter ikke Pettersen. For hvem her er Pettersen? Det er deg. Det er meg. Og det er kanskje den postkassen er min også. Og så var den jo litt større enn din. Skulle ikke du ha posten, Stiansen? Åh, ja. Se der, du har fått post. La oss se om jeg har fått. Oi, det var stort. Såpass!
Ja, tross alt en fjellrev som har laget meg. Vi har tatt en titt på prøvene fra deg i forrige uke. Ja, det med halsen. Ja, riktig, halsen. Jeg har en god og dårlig nyhet. Oi, den vil du høre. Den dårlige. Nå har den fullt i halsen. Er du sikker på det? Ja, jeg har veldig god sans for tumor. Ja, men, hva? Hva den gode nyheten da? Ja, hadde i hvert fall ikke hånden mandet for meg før jeg trodde da. Ja, altså, hvordan er det en god nyhet da? Jeg ville heller ha det i kreft. Altså, jeg tenkte at du kunne hovende mandag også. Jeg tenkte kanskje det var god at du ikke hadde begge deler. Det kunne vært mye verre. Ja, fortsatt da? Nei, tenkte man, så er det faktisk mer. Og det er verre. Ja, hva da? Prøvene viser ofte at du har fått utlagtssyndrom. Utlagtssyndrom? Ja, utlagtssyndrom. En sykdom som gjør at urinkroppen din plutselig kommer ut av kroppen. Det starter når du plutselig får utlagt tarm. Men det er bare starten på syndromet. Så får du utlagt spiserør og magesekk og testikler. Men det er ikke stress, for du kan nemlig overleve med det. Det virkelig farlige er når du går over til utlagt hjerne og lymfekjertler. Åh, det er smertefullt. Veldig spennende da. Ikke for deg, veldig spennende for meg. Så kommer jeg til å dø? Ja, selvfølgelig. Dette er 100% dødende sykdommer. Men jeg har en god nyhet til deg. Ja, hva da? Det viser at du kommer til å leve dobbelt så lenge som jeg har tatt. Ja, hvor lenge da? 6-8. Ja, 68, hva da? Altså, måneder? År? Måneder? Hæ? Jeg får feil dager. Hvordan er dette gode nyheter? Jo, det skal jeg fortelle deg. Det er fordi vi først trodde du bare kom til å leve i 3-4 dager. Og så vite at du kom til å leve dobbelt så lenge. Og da burde du være dobbelt så fornøyd. Dobbelt så fornøyd? Det gir jo ingen mening. Men i massemaning, det dobbelt å ha 3-4 er 7-8. Ja, men du, hold kjeft, ok? Det driter jeg kommer til å dø! Du, tot leif. Sett deg ned. Vi skal alle dø en dag. Kanskje ikke med smerten du kommer til å oppleve. Men du skjønner poenget. Ja, men jeg vil ikke så. Men det må du. De tiden har kommet. Eller kommer om 7-8 dager faktisk. Hvis du får det noe bedre med. Så har vi leger på avdelingen som tenker på hvor mange dager du kommer til å overleve. Og jeg har tro på deg. Satt inn 200 kroner på 8 dager. Håper jeg vinner. Da kan vi sikkert dele gevinsten. Nei, vent. Hva skal jeg si til familien min? Om veddemålet hadde ikke vært med hvis du vil. Nei! Om at jeg kommer til å dø! Den delen. Si meg. Etter at det er mange. Ja, en kone, 3 barn og katten min katalysator. Det var ikke helt riktig. Sykdommen er 100% arvelig. Nei, jo. Har du sett kona sitt, pappa? Ja. Ja, kondolerer. Sykdommen smitter også med spytt. Har du sett katten sitt? Ja. Sykdommen smitter også med klapping. Ikke katalysator også? Men da har jeg en god nyhet til deg. Nei, ingen flere gode nyheter nå! Jo. Den er virkelig god. For selv om katter kan bli smittet av utlagtssyndrom, så kan de nemlig ikke dø av sykdommen. Ikke det? Nei, men katten har kommet til å bli en grønnsak, så jeg må sende deg å ta av henne nå. Sebastian, hyggelig å leie grunn med utlagtssyndrom. Ja. Ja, han døde til 4 dager til meg 1000 kroner. Søren muskelunder. Ja. Du, Totleif, lykke til. Vi snakkes. Kanskje. Gi deg din gærne tulling. Tove! Bra! Jeg skal i hvert fall ikke ha noe kjøtt, bare sånn at jeg har sagt. Hæ? Hvorfor det? Aner du hvor jævlig den kjøttindustrien er, eller? Har du sett hva McDonalds gjør med dine nuggetsene? Menneskelig! Alt som spiser kjøtt er mordere, alt som er. Men døpte ikke du en hel yoga-klasse med machete? Jo, men jeg spiste dem ikke, da! Ok, hva med den raviolin med fløtesaus, da?
Nei, det går nesten ikke. Jeg er laktoseintolerant. Nei, men herregud! Ja, jeg kan ikke spise melk eller meieriprodukter, da får jeg gass i magen i flere dager etterpå. Men du skal jo dø i morgen! Av gass! Ja, og dø av gass med gass er det siste jeg vil gjøre. Ja, men nå har du en gyllen mulighet til å hive deg jur etter jur etter jur med melk. Og så tar du den ikke. En helt konsekvensfri mulighet. Men alt vi gjør har konsekvenser, det er vi et levende bevis på. Ja, i 12 timer til! Ja, men så se da. Dere, de har sånn smalahove her. Vi skal ikke prøve det før. Men fabelt, hva? Æsj! Smalahove? Er du klar over hvor mye bøndene mishandler de sauene sine, eller? Nei, nei. Gruppa tok ikke du 4 russjenter, da? Nei, vi hadde 6 med 4 russjenter. Ja, men de må samtykke, da. Ja, når ble det en greie? Det er jo det som er forskjell på voldtekt og sex, om det er frivillig eller ikke. Har vi bestemt oss? Nei, vi står litt fast her. Vi skal ikke bare ta noe egg, da. Nei, vet du hvor egg kommer fra? Ja, fra høna? Ja! Æsj! Herregud, så sære dere er. Men hvis dere ikke har noe fra menyen, så kan dere... Så kan jeg by på noen comfort-drops. Nei, ser dere, det er litt for en gammel hjemme. Ja, dere kan få vann, da. Ja, voss, da, eller? Nei, vi har bare springvann. Å, vet du hva? Her er den helt... Tramsint meny! Servicen er til å dø av! Det er siste gangen jeg spiser, her i hvert fall! Thank you.
asking. Number one question they asking. Fuck every question you asking. If I don't get right off a Catholic, it comes with conservative Baptist. Claiming I'm overreacting like the black kids since I'm black, bitch. All in the morning, and I'm so insane and obsessed. It's a moment I'm here to 300. Like the Romans and 300 bitches. Where the Trojans fit it for living. In the moment, I've been a menace. From the longest, but I have finished. I've been voted, and you know it, and you know it. So follow me after this shit about to go. I'm doing fine under the light of control. And there's nowhere to go. And there's nowhere to slow. If I knew what I knew in the past, I would have been black out of your ass. Det står sjef. Ja. Det er en gutterolle. Nei, dust! Det var kanskje litt mannsjonistisk sagt av deg, eller? Ja, men la gå. Vi bare fortsetter. Okay. Sa jeg sjefen? Jeg mente jo... Hanna, du! Takk for sist! Ja, det var hyggelig, ass. Grafene, opp og ned, hvis også liker Anders, det. Anders, hva er det du driver med? Jeg snakker i telefonen i bakgrunnen. Ja, du skal mime! Åja, dansk! Ja, sorry, kan vi bare ta den sammen? Ja, gjerne. Å, herregud, det har vært... Jesper, hva er det du driver med? Jeg må glemte kostyme her, jeg. Ja, men du kan gå rundt backstage, du vet det. Kan jeg? Ja, det kan du. Jeg beklager så mye. Å, herregud, det har vært en så lang dag på jobben! Lange dager, mange plager. Å, der er... Sorry, jeg kan ikke gjøre det her. Anders, hva er det du driver med? Jeg mimer! Nettopp. Hallo! Når dere bruker så lang tid, så trekker vi ikke de vår brokkoli- og gulrot-sketsj. Ja! Hva er grønnsaker her, da? Folkens, det går jo... Det går jo rundt og går backstage. Kostymer. Ja, men takk. Folkens, er det sketsjet litt dårlig? Jeg har med noen forfriskninger, eller dere? Du vet jo at du ikke går og bærer på noe som helst nå, ikke sant, Magnus? Jeg glemte punchen! Bak meg her står et litt spesielt kor, og med meg har jeg deres dirigent. Kan ikke du fortelle litt om dette koret? Jo, hei! Jeg heter Jack, og vi har sett oss utrolig lei av at det er ikke noen andre kor her på Østlandet som vi har oss med. Så vi har tatt saken i våre egne hender. Ja, fortell, hvorfor vil ingen ha dere med i sin kor? Det er fordi vi har røykestemme. Så vi har opprettet korgruppen Osk. Osk? Oslo Røykestemmekor. Nå kan vi med røykestemme endelig få skinne på scenen med våre musikalske talenter. Ja, for man må ha talent for å komme med, for dere er ikke store koret. 16 stykker! Å nei! 17 stykker! Ja, er det Harkam på plassene? Ja, det er 3 som ikke kom med. Hva skjedde med dem? Han ene, han røyket. Røyket? Nei, røyket. Han røyket bare fritvin, og her røyker vi bare rullings. Ja. Petterøs. Uten filter. Og de to andre, de døde. Trafikkulykke var tragisk. Willy Fred, Steffen og Gjøran. Riktig. Men er dere åpne for nye medlemmer? Det kommer an på. An på hva da? Da må vi se an i parti. Hvor lenge du har røyka, hvor mye du har røyka, hvor du ser deg selv røyke om 5 år, og så må du ha inntatt en røykemengde tilsvarende 90-årig med kost.
får den silkemyke stemmen Peder der har. Peder! Flott! Da lurer jeg på, hvor lenge har du røyket, Jack? Jeg har røyket rulling siden jeg ble pregnert inn i min mor. Jeg har røyket i 39 år, men mora mi røyket som et lokomotiv under svangerskapet, og jeg ble født 3 måneder for sent. Så jeg har røyket i totalt sett 40 år. Flott! Da har jeg forstått sånn at dere skal synge sang for oss. Vær så god, scenen deres. Magda! Du setter tonen! Et, to, tre, fyr! Og det stemmer, jeg er blogger. Våre de kaller han håndballherre. Vi blogger får utrolig mye tid for å være selvopptatte og egoistiske. Åh, det finnes viktigere ting enn hva du har på deg. Åh, du har så mange følgere. Åh, hunden min døde går. Herregud. Jeg sier stopp. Det er jo meg folk vil lese om. Og det er jo meg jeg vil skrive om. Så til alle dere idioter der ute. På vegne av alle oss bloggere, så vil jeg gjerne bare si. Det finnes barneporno, og mongoporno, og dvergeporno, og mongolvergeporno. Folk hater muslimer, og utkjemper krigen. Og det finnes fortsatt slaver, finnes opp. Jeg er faen, si meg aldri. Jeg har det så mye bedre på den nye skolen. For på den gamle skolen var det bare en gjeng med nørder. Og nå er jeg den mest populære jenta på hele skolen. Og det er bra. Men det kan bli litt slitsomt. For alle guttene vil ha meg. Sånn som for eksempel Jostein, som kaller meg for stygg og ekkel hele tiden. Det er jo åpenbart at han bare flørter. Eller Nils, som her om dagen dro av meg buksa og stillansen og underbuksa midt i timen, og alle lo av hvor desperat han var, og jeg ble så flau på hans vegne. Og jeg sa til han at han måtte ta meg
på middag før han gjorde skitne ting med meg. Men han kunne ikke, for han måtte spise hjemme, for han hadde en veldig stram glutendiett. Men det er mange fisker i havet, så han må skynde seg. Hvis ikke, så blir denne juvelen opptatt. Visste du hva? I vennjengen min sa jeg faktisk midtpunktet, for alle står rundt meg i en ring og ler av hvor morsom jeg er. Og så tar de bilder av meg, og så ligger de ut på internett, og jeg får alltid masse likes. Du, Mette, det er fint, det. Men jeg har faktisk nattvakt på jobben, så jeg må gå. Men du får kose deg videre. Ha det bra! Takk for at du kom, pappa! Nå var det bra pappa dro, for da kan jeg ha hjemme alenefest. Denne hjemme alenefesten kommer til å ta helt av. Påvist manisk depresjon. Serr? Så sykt heldig. Jeg vet, jeg skulle ønske vi hadde psykiske lidelser også. Jeg jo. Hæ, hvorfor det? Du tuller nå. Psykiske lidelser er så kul. Ja, det er så hipt. Det er fresh. Det er swag. Det er in, det er mote. Det er 2017 svar på Silverbanks, The Fox og Pokemon Go. Har dere ingen sympati? Sympati? Følger dere mer? Men dere hørte om Astrid? Ja, hun i andre klasse. Ja, hun fikk angstanfall i gymmen. Lucky! Hun ble tvangsinnlagt. Hvordan er det, Lucky? Herregud da, hun slipper skole i en uke uten at hun går ut med fraværsgrensa. Og har du sett Instagram-en hennes? Hun har fått 1000 nye følgere. Ja, hun legger ut billig tvangstrev hver dag. Jeg har aldri sett noen dra ut så mange likes før. Dere er jo helt syke. Nei, det er ikke det som er problemet. Vi er jo ikke syke. Men vet du hva som er sykt? Hun har fått en egen artikkel i VG, pluss, og det er helt sjukt hvor mye oppmerksomhet hun får. Ja, har du lest artiklen da? Nei, hvem har VG pluss? Men skal vi ikke bare late som vi har psykisk lidelse da? Jo! Ja, hva skal dere late som dere er da, liksom? Ja, hva med rappforestillingen, klaustrofobi og litt grann med demens? Autisme og stalking og ADHD og litt grann demens. Paranoia, psykose og schizofreni og svangerskapsdepresjoner. Søvnløshet, asyndrom, parkinsonsi og hyperaktivitet. Hva med bipolaritet og kleptomani og spillemaskinsavhengighet? Ja! Tvangstanker, bulimi, homofobi og heftige mengder med angst. Ja, og i tillegg til det, så kan vi også ha affæringskapsitet og erretning og problemer med Tourette's, bitch, Stockholm-syndrom og hypokondri. Og så har vi demens. Og så har vi demens! Og så har vi demens! Herregud, dere er syke! Ja, nå er vi syke! Nå blir vi de kuleste på skolen! Bang!
Sjekk denne røveren her. Sessa nå, vet du. Tok en akkurat ut av GG. Grillgarasjen. Viktig å ta vare på grillen sin om vinteren. Hvor er du oppbevarer grillen, Nina Stiansen? På bøttekottet? Eller er det kanskje der kone du oppbevarer der? Nei da, det må være lov å kødde litt mellom oss naboer. Vi har faktisk ikke oppvart noe sted i vinter. Vi har arbeidet akkurat etter morgen til Trude. Jeg kondolerer. Takk. For at ringer ikke noe bedre enn det. For et makkverk av en arm. Kan ikke ha vært på gode til mora til Trude for å si det sånn. Men Stiansen, nå må du slutte å snakke høl i huet på meg. Det er bare kjerringer som preker. Bla, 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 bla. Er det sykeklubb? Tror ikke det. Nå er det glins. Hører du med deg det, Stiansen? Også den stekespaden, da. Har du armet den også? Sjekk den her. Stiansen, det er ikke størrelsen som teller. Jo da, det er det. Yeah!
praktiske klær til noe som bare er trendy. Vi kan snakke med dere. Hva har dere på dere? I dag så har vi med oss et plagg som var skikkelig populært på starten av 2000-tallet. Om du spør oss, kanskje det mest praktiske plagget noen gang lagd, nemlig bøff. Bøff kan brukes i alt. Det kan brukes av skjerf, lue, votter, sokker, bandasje, leggbarre, skjørt. Det kan brukes av sportsbh, barne-bh, sko, smykke, armbånd, pannebånd, svettebånd, smykke, hårstrikk, belte, truse, bokser, g-string, bøff. Har du en klokke som ikke funker, så kan du bare tre bøffover, og så er det ingen som vil se det. Og har du noe på buksa, kan du bare tre bøffover, og ingen vil se det. Støkk trynet, dra bøffover, ingen vil se det. Og planlagt du å lande en bank, men du har glemt finansetningen hjemme? Svaret er bøff! Synes du det er litt kaldt, og du har på deg t-skjort, og du angrer på at du ikke har på genser? Dra et par bøffer oppover armene, og så har du en genser! Og er du tom for tamponger? Da tar du en bøff, og så tar du bretteren, så tar du trynet litt, og så tar du en tak i! Takk til dere! Vi går videre til deg. Du har jo et litt spesielt klesvalg i dag. Ja, stemmer. Jeg har tatt meg noe som aldri går imot det. Det blir briller uten styrke. Du har jo litt spesielle klær på deg også, da. Ja, det er litt tilfeldig, for jeg ser jo ikke hva jeg tar på meg, for jeg har ikke noe styrke på brillene. Og så har jeg jo mye stål på begge øya, så blir det bare sånn da. Hvorfor bruker du ikke bare briller med styrke, da? Ja, men da vil jeg sette som en nerd. Takk for meg! Unnskyld, utgangen er ikke der! Tror du ikke jeg vet det? Nei! Nei! Oi, unnskyld! Da går vi over til siste mann. Det håper jeg blir det beste. Det er deg! Hva har du satt på deg? Jo, jeg har satt på meg den gode gamle klassikeren! En støvel og en sko! Dette er et veldig praktisk plagg! For du vet aldri helt hva slags vær det kommer til å bli. Om du kommer til å hølge ned, hagle ned med isbiler, bli arktisk storm, eller rett og slett bare litt grann med sludd. Jeg har tidligere prøvd med en støvel og en sandal, og en støvel og en krakk, men det funket dårlig. Men dette her fungerer jo ikke. Skoen fungerer jo ikke i regnvær. Nei, det gjør den kanskje ikke, men da tar det bare å hinte på støvelen da. Så ordner det seg, og hvis vær mot all formodning skulle snu, ja, da bytter du fot. Ja, men det holder jo ikke bare med godt fottøy i uvær og regnvær. Nei, derfor har jeg på meg sånn allværsjakka her da, og da tåler jo åpenbart all slags vær. Ja, ikke hvis det blir kjempekaldt vel. Jo, fordi den har nemlig helt ekstrem fôring. Skulle det blåse opp til ekstremer som tornado og orkan, ja, da bare hiver jeg til ankeret her, så kan jeg ikke blåse bort. Forberedt på alt! Du kan jo ikke være forberedt på alt. Ja. Nei, jeg må si, hvis det blir lavet, tror du, da, hva gjør du da? Neimen, er det visst i en visse sida, altså? The name is Bond. Nabon. Neida, det er meg, Pettersen. Men i helga sida, altså, sitter du der med kona et lite glass rødt? Er det ville vin jeg kjøpte borti pølseklippa? Er den god, eller? Hvilken årgang er det? 2000 og kartong? Vært i Sverige? Har jeg ikke? Litt av tur innom systembolaget. Koser en hånd, Jansen, Jansen. Glad i litt vin. Og det er ikke feil med vin. Det er ikke feil med nytt av glassrøtte. Stemmer det. Den vinen her. Spesialbestilt. Druene. Holdplukket fra vingårder i Spanien. Og så har det ligget å gjære i Puerto Bani. Barna hentet han med seilbåten min. Har du båt, Jansen? Ja, jeg har en liten båt. Oppblåsbar jolle, ja. Håper dere kan ro. Eller kanskje dere bare vil synke. For dere har jo bare ligget her hele sommeren. Aladdin to the Lexia. Ikke så helt ferdig med julematen enda. Ikke så store ambisjoner på sommerkroppen 2K17. Se, kona har blitt litt feit. Mer å ta i, mer å være glad i. Fint av fin akkurat. Ja, Jansen, er du så stolt nå? Er du så lykkelig gift? Har du så flott dame? Så jeg dundrer på 100. Er du trivelig, Jansen? Nei, det ble kanskje litt mye.
jeg beklager for at... Det går fint, Petter. Kona mi er så mye større enn kona di! Vi har ventet på perron.
Unnskyld, jeg sover først. Jeg står nærmest. Du, jeg tar meg dette her. Jeg har nemlig erfaring som lege. Fra Halloween. 5 år på rad. Ja, dette med tette rør, det kan jeg, for jeg er rørlegger faktisk. Rør til luft og rør til vann er kanskje to litt forskjellige ting. Ja, du, nå har det seg nemlig slik at i jobben min så noterer jeg airconditionanlegg. Så lyssirkulasjon sånn er faktisk min greie. Ja, du ser jo tydelig at denne kvinnen trenger Heimlich-manøvren. Og det trenger man muskler til, det har jeg, ikke du. Unnskyld. Du går ikke på styrke, men på ferdigheter, og det er jeg mange av. Jeg kan sy, vaske opp, og jeg kan spille dyl på gitar. Ok. Jeg visste at du skulle komme til det her, men drastikk. Hæ? Hva er det med saken å gjøre? Ja. Hvis du redder denne kvinnen her, så blir det en helt, vet du. Avisa kommer, de vil ta bildet, og jeg har veldig pent ansikt. Du, jeg er faktisk veldig fotogen. Ok, du ba om det. Pose off! 3, 2, 1! Heia! Unnskyld meg, vet du noen tog til Oslo går? Heia, vet du noen tog til Oslo går? Tid på tid! De snakker... Å, herregud, hun trenger hjelp! Å, herregud! Da er hun ekte! 1000 ton! Null problem! Dagen er rett, og jeg skal få date, og det er ikke måte på! Hvor er? Tøss, hæ?
døper jeg deg i Faderens, Sønns og Den hellige ånds navn til hva var det? Ole? Nei! Nei, du, det ble altfor dumt. Hvorfor det? Tenk at barnet ditt skal bære dette navnet hele livet! Du vil ikke at han skal bli erta! Ja, men hva er det som er galt med navnet Ole? Ole Dolodov! Kikkelandekov! Kofferlandet Birkemann Ole Dolodov! Skjønner du ikke her? Tenk at barnet ditt kan bli berømt! Det må være noe originalt! Hva med Edvard? Munch? Espen? Askeland? Søren? Ribe? Kurt? Blitt Grusom? Kasper? Jesper og Jonathan? Bok? Timberland? Carl? Samt på taket? Sil? Josefi? Hva med Kim? Kardashian? Men... Jungen? Men... Jungil? Men... Possible? Men Søla? Ribe? Den har vi gått igjennom! Kom igjen da! Litt kreativitet her! Vi har tenkt på Konrad! Konrad? Virker i denne møde som heter Konrad? Jeg heter Konrad! Ja, det ser du! Hva med noe bibelsk da? Ja, det liker vi. Bibelsk navn, det er swag. Ja, hva med Josef? Fritzel, det går ikke. Han har ødelagt det navnet for evig tid. Jeg klarer ikke å lese juleevangeliet lenger. Jeg synes det er blitt morbid. Hva med Lucifer da? Nei, skamme deg. Unnskyld meg? Du kan ikke komme hit til meg og si at barnet ditt skal hete Lucifer. Hvorfor ikke det? Det er opptatt. Jeg heter Lucifer. Hva med Bernt da? Bernt er et fint navn. Nei, det går ikke an å rope. Tenk hvis du skal hente gutten din på fotballtrening, og så står han på andre siden av banen. Åh, nå må jeg hente Bernt på fotballtrening. Du skulle hatt i kle av Action Man-figuren din, ta med deg et badekare, noe
helt besatt av de muskuløse mannefigurene. Ja, du er homo. Nei, jeg er ikke homo. Jo! Vetle, du er homofil. Du elsker jo pikk. Så jeg tenker å gjøre ting litt enklere for deg. Bare vent på meg. Jeg er ikke homo. Jo, det er du. Nei. Ja, Vetle, dette er hans, og han er med i familien. Heia. Har dere det? Nei, nei, det er nok, nå går jeg. Vetle! Vetle! Hva gjør vi nå da? Vi kan ikke bare la Hans gå. Han har kommet hele veien fra Spekkestad. Jeg har ikke tenkt på meg, jeg vil ikke være med fri. Faen heller da! Ok, stakkars Hans! Stakkars, stakkars Hans! Vet du hva? Jeg blir med deg på date i kveld, jeg. I kveld så har jeg fått deg en homo! Ja, men Kjetil! Du, ikke tenk på deg! Jeg bare tar en for laget, så er jeg hjemme i morgen, vet du. Lisa, skal vi gå og se en musikal dans, eller hva faen er det homo som driver med? På kulturhjørnet. God kultur. Velkommen til kulturhjørnet. I kveld har vi med oss noen spesielle gjester, så la oss ønske dem kulturelt velkommen. Nynorsk teatret. Velkommen til dere. Takkar. Og nei, ja. Likstilling. Nynorsk teatret er jo her for å promotere deres nye forestilling. Nynorsk teatret tar på seg Ola Nordmann. Unnskyld meg for gammel jeg, men jeg må rette på deg. Det er faktisk Nynorsk teater tar for seg kolon Ola Nordmann skråstrek kvinne. Likstilling. Ja. Hva handler denne forestillingen om da? Vi er så ufattelig lei av å ikke klare å relatere oss til gammel hender på scenen. Så vi har teket saga i egne hender og laget en forestilling som både Ola Nordmann skråstrek kvinne kan kjenne seg igjen i. Da er scenen deres. Dette blir kult. Ur. Den første scenen vi skal vise til om er en scene fra virkeligheten, som vi liker å kalle for på vei hjem fra hytta meg veldig tisset fra noen i baksetjen, så mor skråstrek far må stoppe på næreste Circle K bensinstasjon. Kjøy den scene! Innskyld! Jeg må se spørre at ikke noen kort ikke kan ha gjett vannprosettet! Far skråstrekk mor har kjørt langt opp lenge, og nå klarte jeg virkelig ikke å holde meg lenger! Ja, jeg fatter folk til høyre rett rundt hjørnet. Takk! Takk for meg! Takk for meg! Takk for meg! Takk for oss! Nå skal jeg framføre en monolog jeg liker å kalle for vårbad! Åh, Stian! Kom og bad med meg, Stian! Det kjølige vårvattnet er så deilig som kroppen! Og Stian, bad med meg! Nei, nå ble det for kaldt! Jeg ble jo klissklass! Sånn, nå ble jeg tøy! Takk for meg! Vi vil avslutte med en scene vi har i land, som heter Dårlig tid i kassa på nærbutikken. Kjøy! Bippar? Boppar? Bippar? Boppar? Bippar? Unnskyld meg, barn, vei, klar, vei, vær så snill! Jeg har innmari dårlig tid, og det haster virkelig til et viktig møte med vårlaget! Slipp meg frem! Takk for meg! Takk for meg! Takk for meg! Takk for oss! Likstilling! Thank you.
runga, barunga, som med dere store små, vi blir i vår fest. Alle som er inne her, så sier det her er fest. Vi hater litt på alt vi kan, og det som hører med. Vi er internettets stemme, og vi skal til pissere. Vi finner fritt på internett, og det som lager oss. Vi ytrer våre meninger, og folk får til å slåss. De fleste er ikke enige, men vi skal bli debatt. Og hvis du er uenig, er du sikkert en blatt. Vi er netrovi, internettpoliti. Vi hater og vi deler, eier ingen empati. Og når vi diskuterer, må du huske at vi ikke eier noe form for rasjonalitet og verdighet. Hei, jeg heter Gyrdi. Jeg er alenemor. Jeg sitter og kommenterer i det huset der jeg bor. Vi kjenner ikke en drikkjøk. Alle vet jo,
Større er bedre. Men det handler ikke om... Ok, Stiansen, prøv å få det fra. Nå har du nesten litt til. Det handler ikke om hvor spotlighten er noen for plass til alt du bryr deg om. Her er plass til grillen min, og kona mi, som jeg elsker, og postkassen min da, som jeg får brev i hver dag fra min brevvenn i Kairo. Stiansen, det... er noe av det mest homofile jeg noensinne har hørt. Selvfølgelig vil jeg stå høysen av. Men det handler ikke om følelsen. Er det det du forteller kongen om kvelden også? Hun var ikke bra nok for meg. Hun skjønte jeg bare var sammen fordi jeg er obsess med store ting. Jeg våkna opp i dag tidlig. Hun var borte. Gikk ned i GG, grillgarasjen. Hun tatt med seg grillen også. Og til og med den splitter nye premiepostkassen min. Føler du deg litt ensom? Nei! Vil du komme inn i spotlighten min, Petter, som vi kan grille litt og drikke litt vin og kose oss sammen? Nei! Jo. Det er alltid plass til deg i min spotlight, vet du, Petter. Takk, Stiansen. Og jeg vil være en helt vanlig kar. Jeg vil ha eget sushi-sted.